La oss nå si at vi skal kaste fem terninger, og vi vet jo at det er helt uavhengig hendelser, fordi terninger er jo som regel ikke avhengig av hverandre. Og la oss si at det at vi får treer er det gunstige utfallet, det er ikke så viktig nå med det første. Men la oss tegne en liten tabell over de mulige utfallene vi kan få. Så her har vi en rubrikk som forteller oss alle de fem utfallene. Så hvor mange mulige permutasjoner, og når jeg sier permutasjoner, så mener vi bare hvor mange forskjellige, vi kan få 1, 2, 4, 4, 3 for eksempel. Det er en permutasjon. Men hvor mange sånne her kombinasjoner kan vi få? Og da tenker vi, ok, hvor mange muligheter har vi på det første kastet? Vi har selvfølgelig 6. Hvor mange muligheter har vi på det andre kastet? Vi har 6 der også, og det har vi jo for så vidt på alle kastene. Så antall permutasjoner vi kan få, det er 6 opphøyd i femte. Og hva er da sannsynligheten for en bestemt permutasjon? Det blir jo da 1 delt på 6 opphøyd i femte. Så sannsynligheten for at vi får for eksempel så kan vi få 5, 3, 2, 2, 2. Det er jo en permutasjon. Og hva er sannsynligheten for at vi får nøyaktig den? Det er jo da 1 over 6 opphøyd i femte. Så hvis vi er på samme side her nå, så tror jeg vi kan begynne med å løse det som kalles binomiske forsøk. Og det brukes når, la oss si at nå har vi 5 terningkast, og vi har at vi får en treer som er gunstig. Så la oss si at vi skal finne sannsynligheten for at i løpet av de 5 terningkastene, hva er sannsynligheten for at det gunstige utfallet skjer nøyaktig 0 ganger? Så hva er sannsynligheten på at på 5 kast så får vi ingen treer? Og dette kan vi løse med ganske vanlig sannsynlighetsregning. Hva er sannsynligheten for at vi ikke får treer på det første kastet? Det er jo 5 sjettedeler. Fordi sannsynligheten for at vi får treer, det er jo 1 sjettedel. Så sannsynligheten for at vi ikke får det, det er jo da 1 minus 1 sjettedel, som er 5 sjettedeler. Hva er sannsynligheten for at vi ikke får treer på det andre kastet? Det er jo igjen 5 sjettedeler, og sånn går det jo for alle de 5 kastene. Så det her, det er jo det samme som å ta 5 sjettedeler og opphøye det i femte, som er sånn ca. 0,4. Og det er jo da 40%. Så det er faktisk en sånn ca. 40% sjanse for at hvis du kaster 5 terninger, så får du ingen treere. Så det kan jo være en snedig ting å vite. Men så kan du jo finne ut hva er sannsynligheten for at det gunstige utfallet skjer nøyaktig en gang. Og den store x-en her, det er det som kalles en stokastisk variabel, som rett og slett bare betegner en vilkårlig hendelse når man driver med sannsynlighetsregning. Så hva er sannsynligheten for at vi får treer nøyaktig én gang? Ok, da må vi jo tenke på hvor mange permutasjoner som inneholder nøyaktig én treer. Så det kan jo være for eksempel at vi får 3 på det første kastet, og ikke 3 på resten. Det kan være at vi får 3 på det andre kastet, og ikke 3 på resten. Så det finnes jo 5 forskjellige permutasjoner som oppfyller det her at vi får treer nøyaktig én gang. Men en annen måte å tenke på det på er å skrive det som en binomisk koeffisient, eller binomial koeffisient. Så i løpet av 5 forsøk så er vi ute etter at det gunstige utfallet skjer nøyaktig én gang. Og en sånn binomial koeffisient, den uttaler vi bare 5, velg 1. Så vi velger at det gunstige skal skje nøyaktig én gang. Og vi gikk jo gjennom hvordan vi regnet ut en binomial koeffisient. Vi tar det øverste tallet og tar fakulteten av det, så tar vi fakulteten av det nederste tallet, og så tar vi fakulteten av det øverste tallet minus det nederste tallet. Og det her kan vi jo regne ut ganske lett. 5 fakultet, det er jo 5 ganger 4 ganger 3 ganger 2 ganger 1, men 5 minus 1 fakultet er jo det samme som 4 fakultet. Og 4 fakultet er jo 4 ganger 3 ganger 2 ganger 1, og de kan jo stryke mot de 4 ganger 3 ganger 2 ganger 1 som er med i 5 fakultet. Så da står vi bare igjen med 5 oppi her,
og en fakultet her. Så vi har fem I teller, og en fakultet I nevner. En fakultet jo bare en, så det her blir bare fem. Og det fant vi også ut ved å tenke logisk på det. Det finnes da selvfølgelig fem muligheter for at vi kan få tre nøyaktig en gang I løpet av fem kast. Så vi tar rett og slett antall permutasjoner som oppfyller det kravet vårt om at vi skal få tre nøyaktig en gang. Det var fem, velg en. Og så må vi gange det med sannsynligheten for at vi får det på nøyaktig ett kast. Og det jo en sjettedel opphøyd I hvor mange ganger skulle vi ha det. Vi skulle ha det I første. Og så må vi igjen gange det her med sannsynligheten for at vi ikke får en treer på de fire andre kastene. Og da må vi jo tenke på, ok, hva sannsynligheten for at vi ikke får en treer på et kast? Det fem sjettedeler. Og hvor mange ganger vi avhengig av at det skjer? Det fire ganger, for vi skal ha tre nøyaktig en gang. Da må vi ikke få treer de fire andre gangene. Og sannsynligheten for å ikke få en treer fire ganger, det jo sannsynligheten for å få en treer opphøyd I fire. Eller opphøyd I fjerde, hvis man liker å si det. Og her har vi brukt en formel for binomiske forsøk. Og vi kan ta og skrive den formelen her. Så P av X lik K. Det da, og vi bruker en variabel, lik en variabel, en konstant, N, som forteller oss hvor mange forsøk vi har. Nå har vi jo fem terningkast, så I tilfellet vårt så jo N lik 5. Og så hvor mange ganger vi skal ha det gunstige utfallet vårt, K. Og så må vi gange det med sannsynligheten for at vi får det gunstige utfallet vårt på ett forsøk. Og vi kan kalle det P, og P I tilfellet vårt, det jo en sjettedel, og det jo sannsynligheten for at vi får en treer. Og så opphøyer vi det I hvor mange ganger vi skulle ha nøyaktig 3, og det jo K. Og så må vi gange det med sannsynligheten for at det ikke skjer på de andre utfallene. Og sannsynligheten for at det gunstige utfallet ikke skjer, det jo 1 minus P. Fordi hvis vi tenker at okay, vi har en sjettedel sjanse for å få en treer, da må jo sannsynligheten for å ikke få en treer være 1 minus en sjettedel. Og det jo faktisk 5 sjettedeler, for vi har jo 5 andre muligheter på terningen. Og så opphøyer vi det I hvor mange ganger vi skulle ha at det her skjer. Altså hvor mange ganger vi ikke skal ha en treer. Og det jo, det var jo fire I det tilfellet vårt, men det generelle jo å ta, ok, hvis du skal ha det gunstige en gang, hvor mange ganger skal du ikke ha det gunstige? Det blir n minus k. Så det alle forsøkene, bortsett fra der du skal ha det gunstige. Så bare for å oppsummere, og jeg synes det ganske greit at vi kan få en forståelse for akkurat den formelen her. For den, hvis ikke så virker den bare helt... Helt meningsløs. Man bare bruker den, og så vet man ikke hvorfor. Det litt kjedelig. Så det her, det antall permutasjoner som oppfyller det gunstige kravet vårt. Og det jo I det tilfellet her å få treer nøyaktig en gang. Så da tok vi fem, velge en. Men som generelt så det antall forsøk. Velge hvor mange ganger vi skal ha det gunstige. Og så sannsynligheten for at vi får det gunstige. Og hvor mange ganger skulle vi ha det gunstige? Det K. Så I sted så skulle vi ha nøyaktig en gang. Og så må vi gange det med sannsynligheten for at vi ikke får tre igjen. For la oss si at vi får tre på det første kastet. Da vil vi jo ikke ha tre på de neste kastene. Fordi da får du jo ikke akkurat en gang. Da får du jo to eller tre gang, og så videre. Så vi må ha sannsynligheten for at vi får en, to, fire, fem eller seks på alle andre kastene. Og det jo da samme som sannsynligheten for at vi ikke får en treer, som en minus den sannsynligheten. Og så opphøyer vi det I antall ganger vi ikke skal ha en treer. Så jeg håper det var helt greit forståelig. Hvis ikke så må jeg bare beklage, så det egentlig bare å si fra. Så skal jeg prøve å gjøre mitt beste en gang til. Men så kan vi bruke det her på for eksempel å finne sannsynligheten for at vi får en treer nøyaktig to ganger. Da kan vi bruke den formelen her igjen. På fem forsøk så skal vi få nøyaktig to treere. Og det her, det jo hvor mange måter vi kan få to på.
La oss si at vi tar og visker ut det her. Så finnes det jo en del måter vi kan få to treere på. Vi kan få sånn og sånn, og så er det ikke treer på resten. Sorry, det skal være tre. Så det her er en måte. En annen måte er jo det her. Og vi har det her, og vi har det her. Dette er jo alle forskjellige måter å få det på. Og det viser seg at antall måter vi kan plassere to gunstige på, det er 5, velg 2. Og så ganger vi det med sannsynligheten for at vi får en treer, som er en sjettedel. Og hvor mange ganger skal vi ha det? Vi skal ha det 2 ganger. Og så, hva er sannsynligheten for at vi ikke får, la oss si at vi har, to treer nå? Da må vi finne sannsynligheten for at vi ikke får en treer på noen av de andre, for nå har vi jo akkurat to. Og sannsynligheten for at vi ikke får en treer på de andre, det er jo da 1 minus 1 sjettedel. Og en sjettedel er jo sannsynligheten for at vi får en treer. Og 1 minus en sjettedel, det er 5 sjettedeler. Og hvor mange ganger skal vi ikke ha treer? Det er 3 ganger som er 1. Så her, hvis vi regner ut det her, så finner vi sannsynligheten for at vi får nøyaktig to treere. Og jeg beklager hvis jeg har blandet mellom å si toere og treere, for det ble, jeg må innrømme at det ble litt vanskelig å holde tunga rett i munnen når jeg skulle prate om det her. Men uansett så håper jeg vi har fått en forståelse for hvor denne formelen kommer fra. Fordi, som sagt, hvis man ikke vet hvor den kommer fra, så er det jo egentlig bare å stole blindt på formelen, at den funker, og ja, og stole blindt på en formel, det er jo ikke akkurat matematikk. Så jeg håper at denne videoen her hjelper på akkurat det.